Over til rusfeltet, når det ble spesialisthelsetjeneste. Og det angrer jeg ikke på, og jeg gjorde det jo også relativt gjennomtenkt, fordi jeg hadde sett lenge at dette er et felt som egentlig sett fra fagfolks side er noe med det mest spennende, og der hvor det er størst utvikling i øyeblikket. Og det står litt i motsetning til hvordan feltet er oppfattet, og hvordan feltet er, hvilken status det har iblant befolkning og politikere. Og jeg tenker at på en måte er det all right at disse misbrukerne av tunge illegale rusmidler som vi ser på gata, og som det blir veldig mye medieoppmerksomhet om, det er all right at det blir det, selv om på en måte det egentlig er alkohol som fortsatt er det store folkehelseproblemet. Fordi det at vi får denne medieoppmerksomheten, det gjør at politikerne føler at de må gjøre noe. Og det jeg skal fortelle om nå, det er Legeforeningens statusrapport Rus, som har sin bakgrunn i på mange måter at da vi fikk disse store mengdene overdosedødsfall som Kjell refererte til, så satte det i gang en debatt om rusmiddel, eller behandling av rusmiddelmisbruk i Norge var bra nok. Og om den var tilgjengelig nok, og om den var innstilt på moderne kunnskap, blant annet om neurobiologien ved avhengighet og om de somatiske følgene som fantes hos alle rusmiddelmisbrukerne, og om dette ble tatt alvorlig nok i behandlingsapparatet. Og Legeforeningens statusrapport har vi brukt mye tid på. Disse statusrapportene skal være relativt kortfattet, men Legeforeningen bruker mye tid på da å få sagt det de, som det er enighet om, og rapporten står for Legeforeningens syn på en rekke områder. Og i og med at vi hadde dette problemet med at man mente behandlingen var for dårlig, så tok politikerne ansvar og laget rusreformene. Og jeg har brukt mye tid på å lese rusreformene om igjen og om igjen, fordi det kommer stadig, særlig i Oslo, en del omkamper som, hvor man tenker seg at har noen myndighetene ment at alt skulle være spesialisthelsetjeneste? Og hvis man leser stortingsdebatt og proposisjoner, så har Stortinget ment det, at dette skal være en spesialisthelsetjeneste. Fant du ut av det? Nei, det var en som var her. Rusreformen fra Legeforeningen, det er at rusreformen er en strukturreform som gjør et stort felt om til spesialisthelsetjeneste. Men det er ikke fulgt med penger, og det er ikke fulgt med faglig oppdatering, slik at denne strukturreformen, den må følges opp av en kvalitetsreform med flere fagfolk og med mer utdannelse, og alt tyder på at det apparatet som nå behandler hva skal vi si, rusmiddelmisbrukerne etter et nytt lovverk, det er ikke særlig forandring på det i forhold til tidligere. I tillegg til at Legeforeningen har laget denne statusrapporten, så har vi også satt i gang et gjennombruddsprosjekt. Det er et av mange gjennombruddsprosjekter i Legeforeningen, og gjennombruddsprosjekt bedre rusbehandling, det tar sikte på å gi en kvalitetsforbedring i rusfeltet, og det tar sikte på å gi deltakerne en metode, lære deltakerne en metode til en kontinuerlig kvalitetsforbedring, slik som man har hatt, jeg tror det er nå i alt 5 forskjellige prosjekter i psykiatrien. På en måte har jeg nå sagt at hovedfokus i rapporten, selvfølgelig går det på
behandling og rehabilitering av rusmiddelmisbrukere. Og de tre tingene som løftet fram i Legeforeningens rapport, det bedre tilgjengelighet av tjenestene for de som trenger dem, og det et faglig løft, og det flere fagfolk. Og i tillegg så løfter rapporten frem folkehelseperspektivet og forebyggende behandling, som minst like viktig som det kurative eller terapeutiske. Og det selvfølgelig ganske stor enighet imellom brukere og fagfolk, slik at dette med bedre tilgjengelighet, det ser vi på som en helt naturlig ting. Og for oss som konvertert fra psykiatrien til rus, så ikke dette med bedre tilgjengelighet av tjenestene, det ikke noe som gjelder bare ruspasienter, det gjelder dårlige psykiatriske pasienter også. De ikke i stand til å nyttiggjøre seg helsetjenestene uten at helsetjenesten gjør noe aktivt for å få pasientene til behandling. Og det vi snakker om da, det utbygging av lavterskeltilbud. Et eksempel på det for eksempel at vi i Oslo fastholder at man kan henvende seg til avrusning uten å trenge henvisning fra lege eller på annen måte. Det bedre samhandling, og det kanskje noe av nøkkelordet, bedre samhandling mellom alle nivåene i spesialisthelsetjenesten, mellom kommunehelsetjeneste, sosialtjeneste og spesialisthelsetjeneste, og ikke minst samhandling på en ny måte. Et av de tingene som vi ikke har tatt med i rapporten, men som nesten kom med, det å innføre eller fjerne hele kjedetenkningen og innføre begrepet behandlingsnettverk, at en pasient som i behandling et sted skal kunne få det han trenger fra andre nivåer, fra andre deler av helsetjenesten, når han trenger det. Slik at man skal ha det nettverket som tilfredsstiller pasientens behov i øyeblikket. Man skal ikke være nødt til å gå fra den ene enhet til den andre for å få de tjenestene som trenges. Og det helt klart at denne sammenhengen mellom kommunehelsetjeneste, sosialhelsetjeneste og spesialisthelsetjeneste, der Legeforeningen veldig opptatt av at legenes rolle må bli tydeligere. Altså, hittil så har fastlegene for eksempel, noen få ildsjeler har vært ordentlig på banen i forhold til rusmiddelmisbrukere, men i alt for liten grad, og kunnskapsnivå og villigheten til å jobbe har vært for lite. Ellers vi opptatt av for eksempel sånne ting som fritak fra egenandeler. Og standpunktet i rapporten at alle som under 19 og alle som har en rusavhengighet skal være fritakt for egenandeler fordi det vil bedre tilgjengeligheten. Det har vært mye diskusjon om det, også i det helseforetaket jeg jobber i. Men vi har landet på at vi fortsatt mener det der med egenandeler blir tullete i denne sammenhengen. Det finnes selvfølgelig rusmisbrukere hvor det helt naturlig at de betaler egenandel, ikke sant? Men det må være så fleksibelt at de som faktisk får dårligere tilgjengelighet når de ikke kan betale egenandel, og som derfor ikke får tjenestene, de må slippe egenandel, og det må være på en enkel måte. Ellers så, det faglige løftet, det består jo i det, at man skal gjøre alt det man har gjort i rusbehandling før, men i tillegg så skal det komme noe mer. Det skal komme en mulighet for at alle pasientene blir utredet, både på ruslidelse, på psykiatrisk lidelse og på somatisk lidelse, på en ordentlig måte, og det må være slik at de kan få en behandlingsplan så fort som mulig. Og det betyr, hvis man skal få til det, det betyr at kompetansen om rusbehandling, det må økes både i kommunehelsetjenesten og i spesialisthelsetjenesten. Det helt klart at man hele tiden har på en måte unnlatt å bygge opp sin kompetanse på rus i psykiatrien, fordi man har hatt
folk som har drevet med det, liksom. Og tilsvarende, så har man i masse rustiltak sagt at dette ikke vårt bord, for denne pasienten har jo en psykisk lidelse. Og alt for mye av den typen, vårt bord. Det må være sånn i fremtiden at man tar seg av de pasientene man har. Hvis man trenger tjenester andre steder fra, så får man de. Og det er få pasienter som behøver å overføres fra den ene til den andre, men da skal svaret være ja når man søker om det. Eller så er det jo en del rapporter om hva er kunnskapsbasert behandling i rusfeltet, og jeg skal ikke gå inn i det. Det er ganske innviklet, men det er helt klart at det må styrkes. Altså, vi må jobbe intenst for at det vi driver med kan bli kunnskapsbasert. Og vi må ikke lage tiltak som ikke kan evalueres, slik at alle nye tiltak må bygges opp med tanke på at disse må kunne på en enkel måte evalueres, og disse må kunne på en enkel måte forskes på. Og Legeforeningen går veldig inn for at det er to forskningsområder som skal styrkes, og det er praksisnær klinisk forskning. Så forskning på pasienter, hva man faktisk gjør, og evaluering av de tingene man faktisk driver med. Det er de to typene tiltak som kan gi noe. At det må drives grunnforskning er på en måte noe annet, og forskning må, når det nå er blitt spesialisthelsetjeneste, så må man utnytte alt som finnes av muligheter ved universitetene for at de blir dratt inn i forskningen. Og mange steder, for eksempel i USA, så har enheter plikt på seg til å bruke 2% av sitt budsjett til forskning. Og det er en sånn tanke som vi mange ganger har forsøkt å tenke her hjemme i Norge. Det er umulig å få det gjennomført. Men det burde det. Altså man burde ha en slags mal for hva er riktig mengde av budsjett brukt på evaluering og forskning av det man driver med eller prosjekter. Legeforeningen tar jo størst ansvar for legene, naturlig nok. Ikke sant? Det er jo Legeforeningen. Men legene kan ikke eksistere uten sykepleiere og uten psykologer. Og heller ikke kan rusbehandlingsfeltet eksistere uten sosionomer og andre fagfolk. Men vi gjorde en undersøkelse for å finne ut hvor mange leger finnes på russida i Norge. Og vi sendte ut spørsmålsskjemaer til 200 institusjoner. 84 svarte, og vi prøvde å finne ut hva som var grunnen til at så få svarte. Og en ringerunde avslørte at det vanligste svaret var at nei, vi har ikke noen leger, så vi har ikke svart. Av de 84 som svarte, så var det 42 som hadde lege tilknyttet. Veldig mange av de stillingene var ikke besatt. Og veldig mange av de stillingene var brøkker og deltidsstillinger. Vi har fått opprettet noen nye legestillinger etter rusreformen, fordi en spesialisthelsetjeneste, slik som den er definert i loven, det skal jo egentlig være en tjeneste hvor pasienter møter spesialister. Ikke sant? Og i psykiatrien og somatikken er det slik at det er psykiatere som er spesialistene på legesiden i psykiatrien, og i somatikken så er det indremedisinere, kirurger og så videre. Men her er det altså et nytt fagfelt hvor det ikke finnes spesialister. Hvor det er veldig uklart og ingen regler for hva som er underordnet legearbeid og hva som er overlegearbeid. Noe som er tydelig definert i andre deler av helsetjenesten. Og dette er ting vi må gjøre noe med, slik at selv om det ikke blir en egen spesialitet, men en underavdeling av psykiatrien, så må man allikevel definere hva denne spesialistfunksjonen på rusbehandling består i. Ellers så er det nok interessant å se at den trenden som er her hjemme, hvor da rusreformene har ført til at
at psykiatrien har tatt mye av ansvar for rusbehandling. Og de fleste tiltakene i offentlig regi er jo organisert inn i psykiatrien i Norge. Den samme trenden ser vi internasjonalt, slik at på den siste psykiaterkongressen i nå i mars, så var det så mange innlegg om rus, til dels veldig gode, som det aldri har vært tidligere. Men det er også et uttrykk for at dette er et fagområde som på veldig mange måter er i større vekst enn for eksempel psykiatrien er i øyeblikket. Det kommer inn mye mer kunnskap, ny kunnskap på dette fagområdet enn på veldig mange andre fagområder. Det er nok et uttrykk for at det er forsømt, men det er ikke desto mindre veldig interessant, som og er en av grunnene til at en god del av oss fra psykiatrien har gått over til rusbehandlingsfeltet, fordi det er såpass interessant, faglig og menneskelig. Jeg var i Stockholm på besøk for å se på rusbehandlingen i Storstockholm, som da er organisert som en enhet, rusbehandlingen der, for 1,8 millioner mennesker, og så sammenlignet vi etterpå legeantallet med hva vi har i Oslo, som er 600 000, omtrent en tredjedel. Og det var 100 leger på 1,8 mill. Mennesker i Stockholm. Og i Oslo, når jeg teller relativt, hva skal jeg si, tar med en del, da, så blir det sånn 20-25. Så det er et stykke igjen til å matche det. Men det som var mye mer bekymringsfullt, det var at av de 100 legene i Stockholm, så var det 73 spesialister i psykiatri. Og her hjemme har vi 6. Altså 18, hvis man ganger det med 3. Så det er lenge igjen til for eksempel Stockholms tall. Og de er fornøyd med sine tjenester. De synes det fungerer, og de synes de har fått til et bra system. Vi som var på tur i Stockholm. Lederne av rusbehandlingen i Storstockholm. Jeg begynner å bli gammel, så jeg husker ikke navn. Hvis det dukker opp, så skal jeg gi deg navnet på han som leder. Stefan, ja. Ja. Du er yngre enn meg. Nei, men når man ser på tallene, så har de mye, mye mer å rutte med enn vi har på legesiden i hvert fall. Det som er enda mer bekymringsfullt, det er jo sykepleiesituasjonen. Altså, det finnes lover om hvordan man skal dele ut medisiner til pasienter som vi ikke klarer å oppfylle i det hele tatt, på grunn av den sykepleiemangelen vi har. Her er gjort et forsøk på å lage en plansje over. Den var dårlig. Vi må kopiere den opp etterpå, hva? Ja, ok. Hvis man sammenligner sykeligheten og behovet for lege, sykepleie og psykologtjenester i rusfeltet i forhold til i psykiatrien og i forhold til i somatiske avdelinger, og ruspasienter, de er jo karakterisert ved at de egentlig veldig ofte har 3 lidelser. En ruslidelse, en somatisk komplikasjon eller flere, og ofte psykiske problemer. Ikke sant? Så behovet for tjenester er sånn som vi har satt opp på denne plansjen. For de av dere som jobber i de forskjellige delene av rusfeltet, så bør dere få tak i denne rapporten og se litt på den plansjen. Fordi vi er ikke i nærheten av å tilfredsstille disse kravene til medisinsk forsvarlighet som dette er tenkt utifra, og som lovverket hjemler. Men jeg vil bare si en par ting, nemlig at særlig på avrusning og avgiftningssiden, så har vi gått inn og sett på hva slags behov som egentlig er der. Og de pasientene
mye sykere somatisk og psykiatrisk i tillegg til ruslidelsen enn i forhold til den undersøkelse, utredning og behandling som de får i behandlingsapparatet. Noen har lurt på, når de har sett denne plansjen, så har de for eksempel lurt på, når det gjelder avrusning etter to døgn, for vi har delt opp i, og det gjør de fleste stedene i verden, de har intensiv avrusningsenhet for de første to døgnene, og hvis pasienten trenger mer, så flyttes de til en mindre intensiv avdeling. De fleste stedene har de det systemet, men man trenger døgnvakt for lege på slike steder, at lege alltid kan tilkalles. Og det klart at hvis en enhet på 20 pasienter har to leger, så kan ikke de dekke døgnvakten. Sånn at rusfeltet nødt til å være en del av et større sykehus med felles overlappende vaktordninger, hvor enten leger i psykiatrien eller i somatikken går inn i vaktordninger i forhold til rusbehandling. Og det egentlig en selvfølge. Det gjennomført veldig få steder. Så denne rapporten ligger jo ute på nettet, slik at dere kan se der. På Helsa Løs, det var det første bildet jeg viste. Ja. Hun, misbrukeren som satt på trappen. Ja. Ellers så er det helt klart at for å klare å få en hevning på dette feltet, så er det nødvendig å bygge opp fagmiljøer. Altså, det nødvendig både å endre holdninger, bygge opp fagmiljøer og gi feltet større status. Men særlig dette med at det finnes et fagmiljø. Det veldig få, bare noen få ildsjeler som tar jobber i underbemannede steder hvor de vet i utgangspunktet at det en form for urias jobb. Ikke sant? Og det veldig få leger for eksempel, særlig unge leger, som vil ta et jobb et sted hvor de ikke føler seg trygge på at det finnes overleger som kan veilede dem og som de kan støtte seg til, og hvor det ikke finnes et fagmiljø som man kan lære noe i. Og det samme gjelder sykepleiere, det gjelder psykologer, det gjelder i og for seg alle yrkesgrupper. Og en av de tingene som styrker fagmiljøene, det å ha tilknyttet forskere og universitetsmiljøer, men det kan man jo få bare få steder. Men uansett, det at man hele tiden holder på med prosjekter, styrker fagmiljøet og bidrar til økt rekruttering. Og vi har sett eller hørt at opptrappingsplanen som bebudet skal inneholde et stort løft i forhold til forskning. Og har forhåpninger til det. Det jeg har snakket om hittil går jo veldig mye på behandlingsapparatet. Men Legeforeningen veldig opptatt av at det veldig mye å gjøre både på folkehelseperspektivet, på opplysningssida, og det veldig mye å gjøre på forebyggingssida. Og man kan si det en del fellesvirkninger som alle rusmidler har. Kan si risikoen for avhengighet, det jo det som særmerker rusmidlene, og for manges vedkommende abstinensplager, og det med de fleste rusmidlene risiko for psykisk sykdom. Og så, det har de felles. Men i tillegg så vet faktisk fagfolk og allmennhet alt for lite om de spesifikke virkningene av alkohol, de vet for lite om de spesifikke virkningene av cannabis, og de vet for lite om de spesifikke senvirkningene av sentralstimulerende midler og opioider. Og dette med den neurobiologien som ligger bak utvikling av avhengighet, det et viktig poeng, men jeg jo enig i det som de sa fra Rio, at avhengighet, det jo ikke bare neurobiologi, det veldig, veldig mye annet. Fekjær skrev en kronikk i Dagbladet i går, tror jeg, som dere bør lese,
som sier noe om flere sider av avhengighetsproblemet. Interessant for eksempel at hvis folk får nok penger for å holde seg unna sitt rusmiddel, så det veldig høy prosent som kan klare det. Ikke sant? Ja. Forutsetningen for å få penger må være at du ikke ruser deg, da det en høy prosent som faktisk klarer å la være. Ja, altså, men det allikevel både neurobiologi og en hel rekke andre ting. Ikke sant? Men det som vi opptatt av, det for eksempel alkohol. Det et av de absolutt farligste giftstoffer som finnes. Overdreven bruk av alkohol vil kunne være assosiert med tidlig utvikling og forverring av i hvert fall 60 sykdommer. Ikke sant? Både fra hjertekarområdet, nerveskader, leverskader, og så videre, og så videre, og så videre. Ikke sant? Og til dels enkelte av disse komplikasjonene livsfarlige, og til dels må man være spesialist for å kunne vurdere hvor alvorlig skadene Og det en av de tingene som gjør at det nødvendig med såpass mye legesykepleietjenester ved akutt- og avrusningsinstitusjoner, det hvor farlig det Cannabis, ikke sant? Det et stoff som har undervurdert farevirkningene av cannabis og langtidsvirkningene. Blir tydeligere og tydeligere at cannabis mye mer assosiert med utvikling av psykisk sykdom enn det man trodde tidligere. Og i Nederland, som jo har vært et land som har hatt en veldig liberal cannabispolitikk, der snur de. Der snur de på grunn av skadevirkningene. Og sentralstimulerende midler, altså de som har opplevd krasj på sentralstimulerende, de vet noe om hva det gjør med kroppen. Og de som har sett en sånn MR, cerebral MR, hos en pasient som har brukt mye kokain, og sett på multi-infarkt-syndrom med masse små infarkter i hjernen. Ikke sant? Jeg hadde en gang en pasient som hadde brukt noe de kalte for Miami-cocktail, og det en blanding av kokain og amfetamin intravenøst, og det gir små hjerneinfarkter på grunn av sammentrekning av de små hjernekarrene. Så hjernen hans var ikke mye god etter noen år. Og det sånne ting som folk ikke vet, men som faktisk veldig viktig. Og opioider, den kan vi mer om, fordi det liksom det som står frem. Men det helt klart at den raske avhengigheten man får av opioider, og den atferden man da kommer inn i, som minner sterkt om asosial personlighetsforstyrrelse, ikke sant? Og i tillegg, så, som burde ha stått her, og som ikke kan understrekes nok, det blandingsmisbruket, og det ikke noe som så effektivt til å destabilisere en opioidmisbruker som høyt forbruk av benzo. Altså destabilisering som forhindrer rehabilitering, bruk benzo. Ikke sant? Sånn det bare. Slik at legeforeningen helt imot, bare så det sagt, helt imot legalisering av cannabis. Og legeforeningen egentlig veldig for en hel del restriksjoner. Og særlig på alkohol. Og alkohol står i verdensmålestokk for ca. 4% av sykdomsbyrden, mens illegale rusmidler i verdensmålestokk står for ca. 1%. Men i den vestlige verden som vi tilhører, så står alkoholen for 9,2% av sykdomsbyrden. Ikke sant? For det veldig mange land i verden som ikke drikker. I muslimske land og så videre. Så i den vestlige verden, der sykdomsbyrden på grunn av alkohol nesten, i hvert fall 9 ganger så stor som illegale rusmidler. Tobakk står for 4%. Så til sammen
så står altså alkohol, illegale rusmidler og tobakk står for en 14-15% av sykdomsbyrden i befolkningen. Og folk må lære mye, mye mer om skader og virkninger av alkohol. Det en voldsforsker, for eksempel, som formulerte at volden i Norge drypper av alkohol. Og det ikke folk som alkoholikere eller alkoholavhengige, eller ikke misbruker engang. Det de som faktisk bare drikker for mye en gang. Så skjer vold, så drukner de når de ute og ror, og så videre, ulykker, etc. Men blir du avhengig, så dukker det opp da muligheten for å få til sammen 60 andre sykdommer på grunn av alkoholen. For ikke å snakke om de sosiale skadevirkningene. Men jeg må si, det som vi også legger vekt på i denne rapporten, det kunnskap om legale, forskrevne legemidler. Og vi mener det alt for lite kunnskap i befolkningen om skadevirkningene av misbruk av legalt forskrevne legemidler. Og det faktisk også, og der tar Legeforeningen ansvar, i legestanden en alt for slepphent og ugjennomtenkt utskrivning av legale legemidler. Og når det gjelder salg av legemidler på gata, så det ikke bare metadon som selges, men også benzo. Selges i store mengder. Det finnes eksempler på at pensjonister får benzo av sin fastlege, som de selger til misbrukerne på gata for å styrke pensjonen. På Tøyensenteret for eksempel det en del av det. Hvis dere går der og stiller dere opp og ser dere litt rundt, så vil dere klare å se det. Og dette viktig, fordi misbruk av legemidler, det destabiliserer misbruket av andre stoffer. Det ingen alkoholiker som drikker mindre hvis den får litt valium ved siden av. De drikker mer. Og det ingen opioidmisbruker som blir mer destabilisert enn når han pøser på med benzodiazepin. Og vi må lage bedre tilbud overalt i landet for å virkelig kunne gi en god behandling av de som har legemiddelavhengighet. For det for noen så kan det gjøres poliklinisk, men for mange så det en så sterk avhengighet at man trenger veldig tett oppfølging, eventuelt innleggelse. Nedtrapping også. Og det klart at vi tjener mye mer penger i nasjonal målestokk på å forebygge enn å behandle. Og det dessverre et faktum at jo mer tilgjengelighet det av rusmidler i et samfunn, dess mer bruker det samfunnet. Og skadevirkningene direkte proporsjonale med forbruket. Altså, det vist noen ganger kurven for antall utvikling, antall leverkirose i befolkningen. Og hvis man matcher den med kurven over forbruk av alkohol i befolkningen, så følger de hverandre helt. Det identiske kurver. Og problemet, det politikk. Og en av de mest internasjonalt kjente alkoholforskere har sagt det slik at når det gjelder tiltak for å minske alkohol, så de tiltak som virker, de politisk helt umulig. Og de tiltak som politisk mulig, de virker overhovedet ikke. Og det et paradoks. Ikke sant? Og det faktisk helt sant. Men det en del internasjonalt også, en del oppmerksomhet rundt det, slik at folk blir mer og mer klar over at det frislippet i forhold til alkoholtilgjengelighet og alkoholpolitikk har skadevirkninger for befolkningen. Og både den amerikanske legeforeningen og den danske legeforeningen har begge
kommet ut med alkoholpolitisk dokument som anbefaler restriksjoner på bruk av alkohol. Og jeg leste forrige dagen i en avis at nå pilsen i de danske kantinene til lunsj på vei ut. Nå det ikke mange prosent av kantinene i Danmark hvor man kan kjøpe pils til lunsj. Og det har skjedd i løpet av veldig få år. Men det på grunn av en erkjennelse av skadevirkningene og nødvendigheten av å forebygge skadevirkningen. Ellers det helt klart at når det gjelder forebygging, så må det i størst mulig grad gjelde i forhold til barn og unge. Og man må gi ungdommen alkoholfrie arenaer, og det nok et samfunnsansvar. Og når det gjelder dette med å virkelig bli gode på å identifisere tidlig et alkoholbruk som tar feil retning og som kan utvikle seg til skadelig eller som allerede skadelig, så må for eksempel alle i kommunehelsetjenesten, alle leger, bli bedre på det enn det de i dag. Og i det gjennombrudsprosjektet som jeg drev, så med på, så hadde en poliklinikk tatt for seg hvor mange av pasientene ved poliklinikken var blitt, altså en psykiatrisk poliklinikk, var blitt spurt om sitt rusmisbruk på en tilfredsstillende måte. Og de ble veldig bestyrtet over resultatet, for det var ikke mer enn 40% som hadde blitt spurt om rusmisbruk på en ordentlig måte. Og egentlig det en kunstfeil hvis du ikke spør alle pasienter om rusbruk. Så her det masse å gjøre, det masse arbeid som må legges ned, og Legeforeningen legger vekt på det. Eller så, når det gjelder helsetjenester for de tunge brukerne, så mener vi at den rusreformen sier at det medisinsk faglig vurdering av pasientens tilstand og det behov vedkommende har for behandling utifra tilstanden som skal ligge til grunn for alle behandling og all rehabilitering. Og vi tenker oss at all behandling av rusmiddelproblematikk må være basert på at man skal forsøke å klare seg uten rusmidler og uten medikamenter. Men så kommer det. Og det at når man har gjort en ordentlig utredning og en ordentlig diagnostikk, så det noen som vil trenge medikamentell behandling eller andre, for eksempel nedtrapping, for det rusmisbruket de har. Og vi også veldig opptatt av det samme som Rio kjører nå som et mantra. Nemlig, i denne planleggingen av behandlingen i forhold til den enkelte pasient, så det individuell plan. Individuell plan som verktøyet. Og man må få til en individuell plan så snart som mulig. Og det den institusjonen, eller det stedet, hvor pasienten til behandling, som har ansvaret for å igangsette arbeidet med individuell plan. Men det må være kommunehelsetjenesten som til syvende og sist har ansvaret for den individuelle planen over tid. For det der pasienten skal befinne seg, det der pasienten skal holde til og leve sitt liv. Og det de som må ha ansvaret for den individuelle planen på sikt. Og de andre må stille opp og svare ja hver gang de blir bedt om å komme på møter og så videre. Når det gjelder LAR, så vil Legeforeningen støtte en litt forandring av LAR-reglene, men vil samtidig understreke dette som det alle andre sier. Ja, jeg begynte litt over tiden. Ja. understreke det som alle andre sier, nemlig at det rehabiliteringsarbeidet og oppfølgingen fra kommunen, sosial, bolig og så videre. Det interessant i denne sammenheng å nevne at Husbanken faktisk har tatt et stort initiativ og har mye penger for å skaffe bolig. Det ikke alle som vet,
Skriv dere det bak øret. Husbanken faktisk en viktig samarbeidspartner i denne sammenheng. Her hjertebarnet mitt. Ikke sant? Vi som kommer fra psykiatrien, vi har alltid interessert oss for denne gruppen pasienter. Og hvis det noe som det virkelig mangel på, hvis det noe vi skulle si, hvor det mangel på behandlingsplasser i det apparatet som i dag, så det behandlingsplasser hvor man kan få integrert behandling for sin ruslidelse og sin psykiske lidelse samtidig. Det den største mangelen i behandlingsapparatet i øyeblikket. Mangelen på plasser for behandling, integrert behandling av dobbeltdiagnose. Og dobbeltdiagnosebegrepet har beveget seg fra snevre rammer, hvor man måtte ha alvorlig og langvarig rusmiddelmisbruk og avhengighet, og alvorlig sinnslidelse, til at man må ha en lidelse fra russiden og en fra psykiatri. Det funksjonen. Funksjonen som det samlede trykk av problemer gir, som avgjørende. Det det man skal legge vekt på, og det det som man trenger integrert behandling for. Det for å øke sin funksjon når man har to lidelser. Eller så det helt klart at vi har behov for mange, mange personer i alle yrkesgrupper som har kompetanse fra både rus og psykiatri. Og det må bygges ut muligheter for å skaffe flest mulig på alle behandlingssteder som har dobbelt kompetanse og som kan behandle integrert. Til slutt. Noen har vært redde for at dette liksom en medisinsk overtakelse av rusfeltet, og det det overhovedet ikke. Og de private institusjoner og tiltak, de vil bestå, men det må komme noe i tillegg. Og vi må bevare alt det gode fra det gamle apparatet. Og så må vi være klar over at behandlingsnettverk, det et sånt ord som vi må bruke som et mantra, og det betyr at pasienten behandles et sted, men kan mens vedkommende der, få tjenester fra andre som de trenger. Så må man være klar over at ruslidelser det vi kaller en relapsing remitting disorder. Altså det en tilstand som karakterisert ved at den forverres og forbedres og forverres og forbedres. Og det en sirkulær karakter hvor avbrudd i behandling og sprekk, tilbakefall, etc. det regelen, ikke unntaket. Og at det tar tid å bli rusfri, og at pasienten skal ha en sammenhengende tjeneste som henger sammen i den tiden vedkommende bruker på å bli rusfri. Ja. Takk.